God morgen, folkens. Det nå mandag. Klokka har blitt 08.46, faktisk. Åh, jeg sov så dårlig om dagen. Altså, det irriterer meg hvis det nå at jeg våkner opp sånn 15 minutter på natta, så jeg helt våken. Så det irriterer meg litt. Så jeg litt sånn grettene jeg har gått på å si. Det får gå. Har jeg sånn glemt det å vlogge ut, det er jo så lenge siden nå. Og forrige gang jeg lå på en vlogg, så var jo det ikke der og da, det var på en måte fra lenge siden. Så nå var det lenge siden jeg vlogget, altså. I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to. Så nå vi ute på tur. Herregud, altså det er så klamt. Liksom håret mitt blir helt sånn fucka på dagen. Men ja, herligheten driver å se meg rundt, og så kjenner jeg at jeg ikke kommer til å jobbe der. Bak meg nå, så gikk det forbi en fyr, og jeg fikk panikk, altså. Fy faen, altså. Nå må jeg skjerpe meg. Nå må jeg holde meg i gang i det greiene her igjen. Ja. Men jeg vet liksom at når jeg vlogger, så er det mye gøyere enn dere blir med på ting, enn jeg bare sier, nå hadde jeg gått tur, nå hadde jeg gjort det. Det har jeg lært, ikke sant? To sek, nå må jeg låse opp denne her klokken. Har jeg glemt nøkkelen min nå? Nei, der er lyd. Men andre ting da, jeg er jo alene hjemme faktisk. Skal være hjemme i 12 dager. Fredrik er på treningsleir. Jeg valgte det her selv. Og bli med selv om han skulle bort, fordi jeg tenkte at jeg skulle kunne få lese en del til eksamen. Jeg har fortsatt PT jeg skal ta, og jeg ligger litt dårlig an nå, for det er i ferien. Ja, det var ferie da, for å si sånn. Så jeg er litt ensom dagen. Men jeg har kanskje bare gått etter å ha vært så sosial i disse to månedene. Men ja, herregud. Armpusten. Jeg nevnte av Instagram i går. Hvis jeg lesper, så er det fordi at jeg har begynt med Invisaligns. Hør på meg nå. Jeg har blitt litt vant til det nå, så nå er det ikke så ille som det var i starten. Og nå liksom føles ting litt mer vanlig. Men hvis jeg lesper, og hvis leppene mine stikker ut, når jeg til og med bruker dem eller ikke bruker dem, så er det fordi at først så er det et belegg som stikker ut, sånn at det naturligvis blir pushet ut. Og når jeg ikke har dem på, så er det sånne, jeg har sånne tagger. Sånne mine, sånne fester, typ. Som gjør at leppene blir sånn, typ. Så det er ingen fillers, det er bare Invisaligns. Men det blir spennende å se. Jeg trenger heldigvis bare å bruke mine Invisaligns i 2,5 måneder, tror jeg. For jeg hadde veldig, veldig lite som egentlig måtte gjøres, heldigvis. Nå høres det veldig sånn, jeg har veldig lite som skal gjøres. Nå har det blitt flere dager senere. Den vloggingen her går ikke så bra. Men nå kom Fredrik hjem. Han sier at jeg må skjerpe med vloggingen. Han skal bare bedre seg. Ja, det må jeg da. Jeg glemte bare rødmaskinen min på tjenestelig, så at, nei. Men nå er Fredrik hjemme. Vi har spist litt lunsj. Og så skal vi ut og spise litt senere. Vi har bord på en restaurant som heter Suma. Så det blir hyggelig. Fredrik er borte i 12 dager. Så her har jeg vært og kose meg med eget selskap. Raida Netflix. Spist sjokolade. Ja. Jeg fikk også så mye spørsmål om hva jeg hadde på meg på bilder på Instagram. Jeg snakket på Instagram, men hvis jeg ikke har fått det med noen, så er det fra, det er ikke et sett, mange tror det er et sett, men det er liksom en bukse og en topp, begge fra Zara. Og buksa kjøpte jeg noe nylig, men toppen kjøpte jeg for lenge siden, så den tror jeg ikke finnes. Du synes du rosa settet var fint, Fredrik? Ja, det var veldig fint. Det er gøy med litt farge. Det var veldig nice. Men jeg kan vise dere litt sånn andre nye ting jeg har kjøpt. Jeg har jo kjøpt, når jeg var i Spania, så unna seg nye freshe sånne espadrillos. Fredrik sa da, du må ha sånne espadrillos. Så da ble det disse her røde fra Dior. Så det var veldig koselig. Kjøpte meg også et par, jeg tenker noen nye klassiske gode svarte her da. Så ble det noen sånne dritfine Jimmy Choo. Veldig sexy.
Det er vel nytt av sånn litt mer fancy ting. Jo, jeg fikk feriegave av Fredrik faktisk. Det er litt mye å vise, men dere kan kanskje sette en beachbag den brukt. Den fikk jeg feriegave av Fredrik før vi reiste hjem til Norge. Så den har jeg elsket. Ok, men litt andre ting da. Også mange som spør hvordan kjolen her er fra. Den delte jeg på Q&A-en min i går. Det er også fra Sara, og jeg synes Sara har mye fint nå. Skikkelig flatterende, har sånn fin skjørt. Og så har den sånn knyting her hvis man vil ha det da. Så skikkelig fin. Fint til både liksom hverdags og pynt. Jeg brukte disse skoene her til, fra Gucci. Men det er også veldig fint bare med sneakers til, altså typ hvite sko eller bare noen sandaler. Så den har jeg elsket. Jo, jeg kjøpte med den her fra Gina før jeg reiste hjem. Jeg synes den var skikkelig kul, den er litt sånn sølv-champagne-farge. Men når jeg tok den på meg, så var jeg litt sånn... Vet ikke, så... Men den må jeg få prøvd og brukt en kveld. Men den er i hvert fall veldig kul, jeg har sett andre har brukt den, og den ser skit nice ut. Men, det jeg skal ha på meg i kveld... Å, herlighet. Sorry, nå blir det bråk fra Fredrik sin barbering her. Lukker den her, Fredrik. Ja, ja. Hvis vi har barbering i bakgrunnen, så er det Fredrik. Altså, jeg har stativ, men jeg bruker alltid lys, sko, stabilitet belte. Når jeg skulle ut på lørdag, og spise middag, hadde jeg fått med rosette, så facetet jeg med bestemmen min Sinne. Hun sa sånn, ok, enten en rosa, eller en blå. Og den blå var liksom den kjolen her. Sånn åpen ryggen, og så er den blå, og så er den litt sånn her nå... En slags sånn, litt sånn rart stoff egentlig, som glinser litt. Men den er altså så fin når du er brun. Så jeg tror kanskje jeg skal bruke den her i dag. Litt husk på hvilke sko jeg skal til, men jeg tror det blir den. Tenker jeg skal bølge eller krølle håret litt rann. Smink meg fint. Prøv å ta litt vilt Instagram. Altså, jeg har vært helt ferdig. Jeg nevnte jo på Instagram at ting har vært litt sånn vanskelig. Hatt verste året i hele mitt liv, veldig, og ting har vært liksom, jeg har vært skikkelig langt nede, jeg prøvde å få hjelp. Det er jo en storytime i seg selv. Men det har vært mye, rett og slett. Og jeg kommer ikke til å snakke om det når det gjelder mer kaffe, men akkurat nå er det noe sånn i, og en sånn, nå står i og han litt i det her sammen. Det er på en måte litt sånn sårt enda, litt sånne ting, så... Fortal vi litt senere. Men alt er bra med Johan. Det er ikke noe sånt. Vi har det fint. Og nå er hele gjengen samlet, Hugo. Nå er vi sammen. Altså, jeg dør. Altså. Hagen vår. Altså, Fredrik, han skal liksom ha alt av aktivitetsting i hagen vår, som er jo sikkert fint. Men vi har et golfnett. Og så tenker man sikkert, ok, et golfnett. Hvor stort kan det være? Ja, det er typ sånn 4 meter høyt. Altså, det er så støkt og så stort, det tar jo faen med hele hagen, og det er et bedningnett som ligger der. Pingpongbord, fotballmål står bak i der. Plutselig fotballsko, altså. Oi. Så der har jeg kommet til en fotballbassenge. Men der da, så ser du golfnett, bedningnett, og inn der er det pingpong. Jeg skal da kunne holde mitt første dag for det egentlig. Det er egentlig best jeg fikk svar først, og så tenkte jeg. Og jeg bruker forresten, jeg kjøpte en ny krølletang. Jeg elsker jo akkurat G&D, så jeg tenkte jeg skulle kjøpe krølletangen av Danmers. Nei, det har jeg ikke hatt, jeg har bare glatt den av Danmers. Og jeg har fått hørt så mye bra med den her, så det her har blitt en favoritt del altså. Det her er da G&D Curve. Jeg har også lagt inn noen nye sanger på listene mine som bare gir meg så good vibes. Altså, de 4 siste her, de er bare gull. Her er pressen med backlista mi, som har litt av alt, egentlig. Den Marlene Pedersen, og så en sånn her. Back to school prom, altså da det her skjedde. Hvis jeg får seg et brannmerk i antikken, så klikker det på meg.
da har jeg laget litt sånn waves. Nå er det veldig bustet, for nå har jeg bare sprayet det og ikke børstet gjennom. Men jeg skal børste det etter hvert. Men det var akkurat sånn med litt sånn beachy krøllbølger som jeg ville ha. Litt sånn messy. Så, ja. Og så har jeg nå gjort øyebrynene mine og preppet basen min. Forresten, jeg kommer til å få brannsår. Så det er jo helt nydelig. Altså, det er jo ikke lite heller, det er jo dritsvært. Jeg driver å ta på alle dere og sånn nå, så håper jeg at det ikke blir sånn, å fy fader, jeg kommer på det arvet. Uansett, jeg tenkte jeg skulle tipse dere. Det palettet her fra Lorac er så fint, det er liksom det eneste jeg bruker. Så det her har jeg brukt siden jeg fikk det. Og når jeg reiste, så tok jeg med bare det her fra 50. Jeg elsker altså det her, det er nummer 1 palettet, sånn mini-palett. Og her er egentlig basically alle fargene du trenger. Og så har du kanskje en bronzer i tillegg som du kan liksom legge til hvis du vil ha noe mellom dem her da. Eller dem her. Så de her to. Tips, tips, tips. Du? Ja, det var bra. Har du sterk? Takk. Er god. Jeg har bestilt en chili passion fruit. Bra. Ja, den her er veldig god. Ternekast. Den får en av 10. Nei, det er av 6. Jeg har ikke sett noen terninger med 10 enda, men... Den får en 4,5. 10,5? Den her får også en 4,5. Litt bare, sånn. Dripper litt, ja. Litt oppi den. Og litt her. Hva er det for noe? Skamping. Tempura. Ok. Hvis noen skal på Zuma, uansett hvor, gyoza. Da er det en ny dag. Jeg føler jeg skal utføre noe for å fikse en grill og en volleyball. Jeg må pleie mine kort til kanet mitt. Jeg har glemt Norge, tror jeg. Finne av flikket. Og så kan jeg skulle ha grill, volleyball, min kort. Madras. Madras. Ja, vi har ikke grillet enda. Det er jo veldig synd når det er så fint vær her og det er sommer. Så skal se om vi finner en liten grill nå. Og hvis noen har gjort det, så er det her min bil. Ja. Fredrik vil kjøre sin bil i dag. Neida. Dette er klubbbilen, Fredrik. Vi kjører Rangeren. Hæ? Sånn det skal være. Men det går også hyggelig da, Fredrik. Ja, det var veldig koselig. Summa var bra. Hver dumt det gikk, jeg hadde minnet kortet mitt. Nå skal du døra bak. Ja. Det er minne kort i hvert fall. Hvor er Fredrik? Her er Fredrik, ja. Da blir det en liten gassgrill da, Fredrik. Hæ? Med en liten gassgrill. Ja, det blir det ikke da. Og sånne ting du kan sette ut på siden da. Den er fin for oss. Det var det eneste som var igjen. Ja. Så vi måtte ta den som var til utstilling. Ja, det ble ikke noe flamingo, men den her får duge. Den er fin, Anna. Ja. Du tester madrassen til pappa. Hæ? Skal du? Skal du bade? Skal du bade? Nei. Du er ikke noe glad i det. Det går på. Se. Det går. Hva? Han hørte bade, han vil ikke være med. Det går. Han skjønner at vi skal lure han. Ja, bra. Du bruker det? Ja. Se på det. Se på det. Nydelig, Anna.
Finn den. Skal du bade? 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 Nei, det går. Det går en golfball. Nei, skal du bade? Skal du bade? Nei, da vi går så ikke dytte ned i. Hugo, du kan ikke spise en golfball. Hugo, hva skal du bringe til det? Åh, fuck, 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 fuck. Risen din! Faen! Helvete. Det her er typisk med... Åh, helsike. Åh. Ja, den risen kommer sikkert godt helvete. Så, men da tenkte jeg skulle... Ta forberedt for andre mat, så det blir ris, og så skal vi ha litt forskjellige griller, blant annet med fisk. Og så skal vi ha vannmelonsalat med tomat, agurk, dill, mynte, salat, mozzarella, bolla, hold på å si, tzatziki. Og så blir det, ja. Så blir det ris da, og så har vi litt forskjellige sauser og litt sånn. Så det blir godt, det gleder jeg meg til. Jeg tenkte vi skulle lage grillspyd. Og ja, folkens, det kan vel egentlig bare si det nå, for det kommer kanskje å se litt innimellom. Men det her er noe jeg aldri hadde trodd jeg skulle ha sagt noe egentlig. Men på grunn, altså uten å røpe mye av hva som skjer med meg da. Så har jeg møtt på litt utfordringer som gjør at jeg er nødt til å spise, eller burde ha prøvd å spise litt kjøtt igjen da. Så nå spiser jeg en sjelden gang kjøtt her og der, for å se, jeg tester ut nå for 3 måneder, for å se hvordan det vil fungere på kroppen, og hvordan ting, mine problemer da. Så har jeg fått disse anbefalinger at det kan være lurt å prøve det, og når det kommer til, liksom, hvis det kommer til helsa mi, så selvfølgelig prøve det. Men jeg skulle gjerne ønske at jeg kunne ikke spise det, det er ikke at jeg savnet det, liksom, men... Så i dag så skal vi lage grillspyd med kjøtt. Så det er klart. Jeg føler meg helt ferdig for å si nesten, men det skal sies, om det kommer til liksom, helse og sånne ting, så blir det noe... Da blir det noe annet. Så da er den kappa etter sekken. Jeg vil også legge til her at jeg hadde aldri gått den veien hvis det på en måte hvis ikke jeg testet alt annet først da. Det har liksom vært en lang prosess at jeg valgte å teste det her. Så det er ikke bare sånn det enkleste. Det, jeg har virkelig prøvd alt for å unngå det. Men nå har jeg fått en anbefaling om å teste det. Så det er derfor jeg gjør det da. Men vite at det ikke er en sånn her nå. Det var første ting jeg skulle prøve, for jeg vet at også plantebasert kost kan liksom heale så mye. Men akkurat mitt tilfelle nå, så blir det veldig restriktivt i forhold til alt annet jeg ikke kan spise og sånt. Som vi kan forklare om litt senere. Men bare sånn at dere skjønner litt hvor det kommer fra, hvorfor jeg tatt det valget. Og som sagt, det er ikke liksom fordi jeg har lyst på det egentlig. Jeg gjør det, jeg tvinger egentlig ikke meg selv til å gjøre det, fordi at jeg er på et punkt der jeg er nødt til å bare prøve noe, for jeg trives ikke i det hele tatt sånn som jeg har gjort. Så det er derfor det gir litt mer mening. Grille, det blir alltid sånn her også, for du skal ha 1000 ting. Men nå har jeg laget tzatziki, jeg lager grillspud, marinert fisk, nå skal jeg lage salat, og så står risen klar her, og nå skal jeg lage sånn maispuré. Så godt, det blir en litt sånn, jeg har ikke krempløtte, men jeg bruker mais. Steiker det litt sånn i en panne her først, varme det. Så kan du bruke smør, eller i dag prøver jeg Philadelphia urter smør i. Det gir bare masse smak. Så skal man bare la det få surre. Ta det ned varmen noe sånn, og så putter du opp i da helst kremfløtte da. Men jeg har ikke det. Glemt kjøpt det, jeg har havremelk, så jeg prøver på det. Se hva jeg laget. Hjemmelaget sånn her. Ikke at det er så vanskelig, men... Nå skal vi kose oss. Skal du være med å bade? Åh! Mageplask, eller? Åh!
but the night. We be going so hard on the flip side. So tell me we'll be on a date, babe. I could keep that same energy. When you go low, I go low too. But you'd rather stay high, I know you. Can we stay high?